litt folk og kajakkpadlere og populært område. Vi er litt for mye lastet denne gangen, så jeg får ikke igjen skruttrekkeren. Det ordner seg etter hvert. Jeg var selvfølgelig uheldig, og så hadde jeg revet hold i packraft av Kristian i går kveld, så det var... Han måtte begynne å lappe på helt mye packraft. Han hadde ikke tatt et åretak, så det var litt sykt. Jeg har skikkelig dårlig samvittighet. Men jeg får gjøre bot og bedring i kveld med en liten avtale. Helt pise og ødelegge en dyr packraft. Men det ser ut som ting er på plass, og skal komme oss av gårde. En drøm som går i oppfyllelse. Ja. Det er det. Du har godt hatt medvind. Men har dere ikke gjort noe på det? Han her er ikke redd å være ombord i packraft. Treningen er vellykket. Ja. Det har fungert. Ja. Ja, nå er vi snart over. Sort bryst i kjær. Det er bare rett borti her, altså. Nå skal vi begynne å være. En liten matbette nå, altså. Så skal vi begynne å bære over. Gjennom her, altså. Over til Ellenvang. Tørrfurukjern først. Er det tørrfurukjern? Ja. Okay. Det er tobæring. Er det padling der? Ja. Ja, ja. Hva var det insekter? Ja, det var nok av sorten. Her skal det være noe av det fineste er. Padler. Det er så idyllisk og fint der. Det er så flott. Så det er litt deilig å være ute på vannet med litt bris. På land var det en del knott. Og flue. Og mygg. Og alt som hører med. Hvor går det med matrosen? Hæ? Hvor går det med matrosen? Jo da, rett matrosen. Han var det helt fint. Her ble vi tatt av strømmen. Her blir det leir i kveld. Og her i nasjonalparken så har vi ikke lov å sage ned døde tre. Det skal vi respektere. Vi skal ta det som er nedfall. Sankekvist. Og her ser vi, her er det jo plenty med nedfall, så det skal bli bål i kveld, ja. Jeg regner med det er lov å ta. Sånn som jeg forstår reglene, så er det. Begynner jo teltplass, Kristian. Ja, en camper bak kua der. Ja. Og kjempemjukt og flatt og fint. Ja. Her tror jeg jeg tar hengekøya i kveld. Så var hengekøya oppe. Her skal jeg sove i natt. Jeg mener, jeg satt og drømte litt om det først da jeg testet det her, at jeg hadde lyst til å ligge i hengekøye i Pasvik. Og nå gjør vi det. Dessverre er det ikke alle sammen som respekterer reglene her i parken. Her er noen som rett og slett holdt på med vandalisme. De har bare høgd ned et gammelt tre som de ikke har lov til. Og det lå bare rett borti her på en bålplass. De har ikke greid å brunne opp noe av det, vet du. Så det er rett og slett talentløst. Det er vandalisme.
gammel stående størrfuru, den skal man la være. Så vi har rett og slett ryddet opp. Jeg skal ta og vise dere. Her ser dere litt av det som har vært saget ned, eller høgg ned. Dere ser jo her, det er jo tydelig at det er høgg ned. Så det vi har gjort, vi har rett og slett bare saget opp. Det lå jo strødd der. Og så bruker vi den veden selv. Prøver å bruke den ordentlig. Og så får vi rydde opp her, for det så ikke bra ut. Det så helt amatørmessig ut. Sånn skal det ikke være. Den er det mange som har savnet. Den tror jeg Kristian kjøpte i 2016. Det er ikke utenkelig. En liten dashbåt til. Og det er slutt på luksus. Det er bare knekke igjen. Ja, nå har jeg spist albonusmaten snart. Jeg har jo ikke begynt på den maten. Vel blir ikke maten av, han går på bare bonus. Det er mye insekter her. Han får gå bort til vin, for det blir oppspist. Mygga har ikke vært så ille, men nå kjente jeg, nå begynte hun virkelig å prikke meg på ryggen her. Det er litt vind bort i sund her. Nå går vi dit. Rimelig svære rikula. Den der er ikke lite, altså. En ting
Skal dere være klar over her oppe i Øre Pasvik. Her er mye stein. Så godt fottøy. For jeg går og fisker i joggesko her, men det blir denne gangen. Du skal ha på meg ordentlig fottøy fra i går. Dere har det oppi hjørnet her også, så er det sånn kupert. Det er fort gjort å trø det imellom. Jeg har gjort det et par ganger allerede, så det er greit å ha ordentlig fottøy. Siden vi ikke har fått all verdens til nå, så går den der rett i stekepanna. Ja, litt naboer. Ja. Og det er slukt også. Ja, den er ikke gjenutsettbar. Neida, men det blir bra. Ja. Og flere av den sorten, så. Ja, det blir litt knagert til bare en halsen her på hver. Over da. Blir han hit. Yes! Joho! Jævlig bra. Herlig! Ikke dårlig den her. Neida. God morgen. Så er klokka, hva er? Jeg fikk ikke med hva klokka var. Nå er jo 5:30. 5:30 på morgenen. Vi er oppe før det meste, bortsett fra mygga. Vi skal forflytte oss nå videre inn hvis det er noenlunde normale forhold, men vi er vind utpå her. Det skal gå ganske radig med sånne forhold. Det var ikke så artig å stå og pakke ned i. Det er så mye insekter som det var nå. Ja. Hva skal man gjøre? Da har vi padlet ut av Ellenvannet og befinner oss i Ellensundet. Vi skal padle videre innover mot Skinnposevannet. Det er jo helt nydelig her inne. Her kan godt det vises på GoPro. Ordentlig idyllisk. Da har vi kommet oss på land i Skinnposevannet, hva er det heter? Ja, vi ligger på Ellenhalvøya, tror jeg det heter. Ja, akkurat. Ellenhalvøya, et eller annet sånt. Da har vi funnet oss en fin leirplass for, i hvert fall for i dag. Jeg tror jeg skal hive opp hengekøya mi mellom de toen der. Eller de toen der. Eller der. Det er bare å velge. Det er plass overalt. Bra finnapp. Ja. Det er jo eksotisk for en vesteråling. Det er jo ikke sånn fisk vi er vant til.
Nå skal vi begynne å gjøre opp fisken, og så blir det middag. Jeg hadde på kjempegjedda i stad på en 3-4 kilo på ganske tynn snøre. Det var litt spennende. Det var litt action. Ja, Kristian er veldig gira på gjedda. Jeg er ikke fullt så gira på å spise gjedda. Men Alt skal smakes. ja, nei, det er godt smak på den, men jeg har mer real turmat også. Fire abbor og 2 harer. Oi, oi, oi. Hva å si? Det må jo være 4-5. Ja. Jeg er gjeddekongen. Var akkurat i hoven med et nødskrik. Skal bare sjekke om jeg har en sluk som hører meg til. Skal få lov å gå igjen. Artig. Det er mange år siden jeg har fått så stor gjedde. Eller gjedder generelt. Ja. Veldig, veldig artig. Nei, skal vi slappe ut igjen. Nei, Kristian, ser det molefonken ut. Stusslige greier. Kaffetrakten og kaffekjelen. Kaffetrakten vår. Ja. Hva er det sånn, som du skrur på, eller? Ja, kit. Lavskrik. Ja, vi har vakthund alene. Ja. Nei, tuten på kaffekjelen smeltet av i loddingen. Nå kan man lodda fast i møkkakjelen. Ja, da hadde vi gjort oss klar for kveld. Fyrt opp et lite bål i fireboxen vår under tarpen. Vi tør ikke å tenne bålet, for det er så sterk vind. Så vi har funnet oss en plass i juret her også. Det er veldig tørt. Det regnet litt i stad, men det er veldig, veldig tørt, så det må være forsiktig.
God morgen. Da er vi på dag 4. Er vi det? 5. Jeg begynner å tulle litt med dagene. Det har vært en forferdelig vindfull natt, som gjør at jeg har ikke sovet så veldig godt. Jeg må bare si at hengekøya der, den fungerer best når det er lite vind. Det blir for mye bråk. Og jeg føler at jeg er ombord i en småfly. Jeg hadde skikkelig turbulens. Du gynger jo opp og ned. Det er artig en liten stund, men du blir lei når du har lyst til å sove. Nå er det meldt et forferdelig tordenvær litt senere i dag, som skal vare ganske kort, og det er meldt oppi 6 millimeter nedbør. Så jeg skal rett og slett pakke ned hengekøya nå. Og så skal jeg sette opp telt. Og så ser vi at det er bra med hengekøye for nå. Så vi vurderte om vi skulle flytte leir bare litt mer i skjul, men da kommer vi i le for vind, så får vi mygg og knott på oss igjen. Så vi må bare velge. Kristian har bygd ut kjøkken til oss. Vi skal flytte. Fyra i skånsomt. Det ligger utrolig mye nedfallsgreiner og trær faktisk også. Det er ingen problem å få seg kaffebånd uten å rasere maten. Ja, snart klar for tutløs kaffe. Prøve å få med alt. Det er litt problematisk uten tut. Da har jeg flyttet inn på hotellet for i kveld. Jeg tok liggeunderlaget til hengekøya, og så la jeg inni, og vi teste og se om det bruker seg til helt også. Men det var så vidt det passer inn, for det er jo ganske langt. Ja, det er lagt. Liggeunderlaget til hengekøya der, og så har jeg det andre liggende her. Det er litt sånn steinet her, så det gjør ikke noe om jeg har litt ekstra. Jeg hadde egentlig bare tenkt å ta med meg ett, men jeg vet ikke hvor bra liggeunderlaget til hengekøya på bakken. Det er bare å finne ut av en godt. Det var utrolig godt å få alt av utstyr under tak. Jeg har nesten sett fenalår. Det her ble utrolig godt. Skal vi se meg rett på trynet nede her. I helvete, får ikke der i hodet, Kristian. Jeg fikk en klump på falt. I helvete. Ja, det var voldsomt. Og i satan, det er jo faen. I helvete. Jeg får ikke den oppi der. Ja. Samme faen hvor du tar den, så lenge du får den på landet, er det jo helvete. Satan, jeg har 5 kilo. Jeg tror at den der er voksen. Er du sulten? I helvete. Det blir kvelds det her. I helvete heller. Jo, det blir kvelds. Det der droget der. Ja. Det der Det er bra fisk det her. I helvete. Det kan fort være turens største. Det er bra vekt. Sluken der var litt jævlig langt inne.
Det var beist, altså. 0,22. Fornøyd med den? Ja, det der det var gøy. Må jeg hente vekta for ikke å veie? Ja, det... Nå skal jeg bytte sko. Tatt uti? Begge bein. Ja. 5,5 kilo. Ja. Der, slitsnørre. Den sluken der, den skal jeg ha tilbake. Får ikke inn gjørvarsel. Så russerne har sviktet oss. Men det er samme vindretning som i går. Bare i mye mindre form. Det er nesten jeg vil kalle vindstilt. Ja. Begynt å vake. Herlig. Så, nei, det var litt sånn væravhengig hva vi skulle gjøre. Vi skulle fra sør eller nordover. Så ennå har vi ikke bestemt oss. Og du satt og tørket etter. Ja, jeg var sklei og datt ute i går. Under strabasen med storgjedda. Er det sånn at du ikke får lov å være i fjærene uten på deg flytevest? Neida, det går nok bra. Det går bra nå fremover? Ja, jeg tror det går fint. Kan du love meg det? Jeg lover ingenting. Nei. Altså, jeg har et forslag til sånn testlaboratorium for når du skal lage pakkposer, så er det å prøve å pakke ned utstyret når du har 50 millioner knott rundt deg. Så enten har du gode pakkposer, så blir du veldig effektiv på å pakke. There is something in the air. Et eller annet så surrer jeg ikke helt hva det. Sånn surrelyd i det fjerne. Skal jeg faktisk gjøre litt mottiltak her. Det er så utrivelig å få det i kjeften og sånn. Og det er greit. Det er ikke enkelt å trekke pusten nå, altså, uten å fylle kroppen med kjeft. Ja, vi prøver den til. Det er ikke enkelt å trekke pusten nå uten å fylle kjeften med knott. Så blåser vi gjennom myggnetingen. Er du glad i å padle packraft? Er du veldig glad i å padle packraft? Jeg elsker å padle. Det er helt gale. Ja, det er sånn båthund, du. Ja. Du er oppe ombord. Nei. Det må du ikke. Ja vel. Nei.
kommet hit for du rett uti. Oh my god. Det var bra jeg fikk det på film da. Mac, kom. Kom. Altså, gjør hva faen du vil. Syra. Ja, vi sa vi skulle nordover, men det ble sørover. Det er fordelene med å ikke planlegge så veldig mye, bare ta det ting som det kommer. Så har jeg et spennende område helt sørlig i vannsystemet her, så blir det kanskje der en metode. Det var en flott plass her på Helleneset. Mye foretak. Jeg tror det faktisk overraskende. Litt tettere og tettere. Dessverre var det litt stein. Her ser vi tålmodighetsprøve. Hvordan det kan. Det er du som får slepe deg med deg de der. For jeg har nesten ikke hatt noen rundt meg, helt til du kom gående forbi meg. Vil du ikke være venn med meg? Dårlig kompis. Det var litt insekter. Det blir varmt under vignetten også. Nå får jeg luft. Det finnes en leikplass, men det var ikke rett. Jeg har jo blitt til. Jeg fikk en våt hund på dekket. Han natt ute. Ja, vær så god. Kom det bare. Nei. Kom frem og gjør det. Vi ble våt hele gjengen. Ikke bare hund. Han deler villig. Jeg har ikke sett noen som var så klar for å komme seg opp. Jeg ble jo pissbløtt. Faen ta deg, Mac.
Monsen hadde 31 dager. Det skal ikke jeg ha. Oi, med 6. Åh, leit det da. I helvete. Åh, åh. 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 Fytt i helvete. Da sier vi det var bra. Nå blir det ikke mer bading. Her kommer jeg ned. Det var jævlig kaldt. Sinnssykt kaldt. Jeg hadde jo håpet jeg skulle bli litt mindre attraktiv for Knotten. Nei, han liker meg like godt for det. Føler meg bade. Så da får jeg finne på noe annet. Åh. Ja, det var intenst. Må ikke puste for hardt, for får du inn. Jeg forstår verke litt her nå, så tror jeg det skal bli. Vi får i hvert fall teste om det her virker eller ikke. Sånn, termose, backpack. Bruker på vanlig gassboks. Det er overalt. Det er plagsomt. Det er absolutt. De biter heldigvis ikke, men det er så mye av det. De er overalt. Skal det. Skal den på. Løs bestemt. De var så helt jævlig, men nå tror jeg vi skal få kontroll på dem. Men igjen, de biter ikke. Det skal de ha. De er bare sinnssykt intenst irriterende. Det er ganske interessant å ha dem i nesa og øynene og ørene. Men du er ikke like plaget som meg. Det er rart med deg, så jeg kommer i nærheten av deg, jevnt og trutt. Jeg ser du er. Ja, det er ikke helt. Det er ikke fritt. Det er farger de tiltrekker, så det ser ut som mørke farger, dårlig sort. Ja. Så det svarte myggenettet jeg hadde på, tok meg av meg, for det ble bare enda verre. Men det gjør det lettere å puste med filter. Ja, men nå tror jeg de forsvant. Det er for redusert ganske brukbart. Det var deilig. Vi har hivet på mer finnmarkspors. Det var saker. Ute og fisker. Kommer det mye av de insektene. Det virker som jeg er midt ute på vannet, og de føler meg like godt. Det må det gi seg. Det har vært full sommer her. Og sånn har vi det når vi er ute og fisker. Det er litt mye.
abbor. Pass på det, stikk hold i bækreften min. Det kan jo bli litt krise. Så, uti med det. Det var en bra gjedda der, ja. Når jeg satt der inne i stad, jeg fikk en sånn vanvittig følelse av å være veldig langt unna folk. Jeg har jo Christian med meg, vi padler litt hver for oss her, jeg padler inn i bukta der. Det er så stille her at du får en skikkelig villmarksfølelse. Jeg skal ta palle til lengden. Jeg begynner å bli veldig sulten. Så. Det begynner å bli litt spesielt her, altså. Det er så sykt med knott. Nei, nå skal vi få fyr på det bålet. Nå skal vi få litt fred. Ja, det var en opplevelse. Tok bækreften og så dere var med på. Hadde nesten hele vannet, og ja. Det gjorde noe med meg i hvert fall. Ja, det er fint. Det er som jeg sa, jeg kan egentlig få inn hit uten fiskestang. Jeg har ikke gjort noe av det. Det er bare fabelaktig å være her. Han kan fære på en tur uten fiskestang, og den henger høyt. Det er ikke hverdagskost.
God morgen. Det blir en god formiddag. Jeg har stort sett bare spist frokost. Så til å drukke kaffe. Det var litt deilig å få litt sånn vinddrag i lufta. Det ble så mye insekter. Jeg prøvde å fiske litt i stad, men det er en del insekter ennå i lufta, men det er ikke fullt så ille som det var i går. Så i morgen skal vi flytte oss til neste vann. Vi ligger jo i det vannet som er nærmest Reriksrøysa, der hvor vi ikke er nærmest Russland. Så i morgen skal vi ned i det andre vannet mot Finskebukta i det området der. Bamsen har vi ikke sett snurten til ennå. Det er en maurtue lenger opp her. Du ser at den har vært groven i, men den er reparert. Jeg skal ta meg en tur opp etterpå, så skal jeg filme det, så får dere se. Da har vi ikke dratt hjem ennå. Det kan jo ennå skje at vi er heldige å finne noen spor. Jeg tror ikke vi blir å se den, men noen flere spor har det kanskje vært artig å få med seg. Vi er jo tross alt i Norges tetteste bjørneterreng, så det er eksponering man har bjørnefobi, så er det bare å dra til Pasvik, så blir du kurert for deg. Nå ser dere, her ligger det jord utover. Det er liksom kastet litt utover, og så er det bygd nytt oppå. Du kan se at kanten. Så jeg tror det her er maurtua som det går gravd i. Det tror jeg ikke. Men det er vel kanskje andre som har litt mer kunnskap enn hva jeg har om det her, på dette området. Så du kan gjerne skrive en kommentar under. Det finner jo flere maurtuer som har samme fasong. Om det er gravd eller ikke, det vet jeg ikke. Det må noen andre fortelle meg. Jeg har ikke peiling. Så går du rundt her og ser meg. Kanskje ser et spor, et eller annet. Jeg vet ikke, sjansen er vel litt for det. Den som leter, han finner. Jeg fant de. Hvor i helsike. Det er grei ruka, det der. Nei, det var utrolig artig å finne det sporet der, altså. Det var... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det var rett og slett bare kult. Så tydelig bevis. Jeg er ikke noen bjørneekspert, men jeg har jo sett bilder, og det der ligner nå veldig, så... Det er utrolig kult.
Hva ble det fangst? Jeg har fått 5-6 helt OK avmål, så jeg har fått ei gjedda på 2-3 kilo. Ja. Da er vi på dag 7, og vi skal flytte leir. Det heter Grenseparvannet, tror jeg det heter. Vi får sjekke det. Hører lomen i år. Jeg merker at det er et mye kjøligere drag i luftene. Vi har hatt vind fra nord, det merkes veldig godt. Men insektene de er like til stede. Selvfølgelig ikke så ille som det var for 2 dager siden. Det skal godt gjøres. Og forlater vi leiren her, så vi har ligget her i 2 dager. Dagvatnet, som det heter. Cirka 4 kilometer med padling der. Føler at kommer så stykker ut i turen. Føler hverdagen, han blir lengre og lengre unna. Selv om han egentlig kommer nærmere og nærmere. Du skjønner sikkert hva jeg mener. Men hverdagen for meg nå er ganske langt unna. Det er det her som gjør det. Det er å være her og nyte den lille tiden man får. Det er helt fantastiske padleforhold også. En liten kald bris imot. Lekstill. Nå skal vi til Grenseparvannet, tror jeg det heter. Der kan vi faktisk padle inn i Finland hvis vi ønsker. Mulig jeg gjør det. Men jeg skal ærlig innrømme, jeg skal være så ærlig å si, at etter at jeg fant den bjørnskiten i går, jeg tenkte litt ekstra i teltet i går, så jeg gjorde det. Så tøff er jeg ikke. Men jeg tror nok jeg er litt mer herdig her da. Men det går greit. Jeg synes jeg lå og skreik meg, så det går ikke. Vi har døpt han til Max Sparrow. Captain on the Red Pearl. Han er helt gal når du kjente pekkreft. Ja, og Max Sparrow. Jeg ser han legger seg nå utover kanten og skal drikke og alt mulig. Det hefter ikke. Nei. Han har det helt tipp-topp. Pass deg, så kommer han over til å skuta di også. Skal du borde meg? Det skulle du ta på besøk. Kom bare. Det er fine ting. Vannet smaker litt bedre på den siden der. Antageligvis.
Ja, skal du komme, Mark? Kom her. Her er type. Hold gjennom Amazonas. Da hopper faen på havet. Jeg tror det. Kom ikke hit. Nei! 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 Nei, nei, nei! Er det storgjedda som kommer? Det er så jævligst jeg har sett. Herregud, jeg har 4-6 kilo. Det er rundstøttelig, så det er sang. Ser jo ikke feil. Ryggsekk. Her har vi ut av grønnsakshagen. Salatblanding. Jeg vil virkelig anbefale å bruke båt her inne. Med form av kano eller tankrett. Den største bæringen har du mellom sortbrusttjern opp til tørrfurutjern. Og så er det ikke noe bæring å snakke om der. Om den bæringen der er over, så er det bare kos. Det jeg ser i det her vannet her, det er kloret vann. Mye kloret vann kan det være nede i dagvann. Vi har jo en teori på at det er bedre fisk her. Det er så mye holmer. Småøyer rundt omkring. Jeg synes det var greit å podle. Det er best. Vi kom jo inn her for 4 dager, så jeg kan ikke se at jeg finner meg igjen. Jeg vet at Eiensund er der, men jeg kjenner ikke igjen i hodet. Jeg så den første leirplassen hos her. Den kjente jeg igjen. At vi padlet her når vi kom? Nei. Jeg tror vi måtte være oppi høyre der. Parvannet heter det her. Jeg angrer litt på at jeg padlet inn, så jeg tok utsida av øya der. Da var det litt steinat. Jeg vet ikke jeg går på grunn snart. Akkurat så. Styrker seg mellom steinene. Når man ikke ser framfor seg, så det er fort gjort å renne på grunn. Jeg ser jeg har en behagelig snittfart på rundt 4 km i timen. Hva sa du har en snittfart? 4 km i timen. Ja. Det er veldig behagelig. Og det er jo uten å stresse i det hele tatt. Ja, det er sånn, her kan jeg holde på i timesvis. Nå har vi 4 km i timen. Han har et helt annet flyt på han i driften. Så vi er inne. All bare i dopa.
Nå har vi passert brua, så nå er vi i grenseparlandet. Det gikk akkurat på pekreftene mellom der. Litt høyere vannføring der, så har vi fått et problem. Og litt lavere, så har vi også fått et problem. Så det er perfekt. Vi driver med av gårde. Synd at det ikke var teltplass. Det var veldig fint. Ja, det var ingenting å gjøre. Og padle litt videre. Det er ikke finnes en teltplass. Kan det bli leir her, tror jeg. Kristian på land for å inspisere. Det ble for knagert. Prøver en ny plass. Det blir ikke verre de her plassene. Jeg leter, så finner jeg litt mer. Så det her så virkelig idyllisk ut. På land her også. Og brågjørt der. Det er veldig mye kloret vann her. Ja, jeg vil ikke føle meg ensom i kveld heller. Det er helt sikkert. Da fant jeg en leirplass til slutt. Men det er veldig, veldig varmt. Helt sykt varmt. Men sykt fint der oppe da. Det er litt vanskelig å finne teltplasser. Det er veldig mye stein. Når vi bare leter, så finner man jo alltid stedet av plassen. Det er ikke akkurat, det er ikke bare camping der. Det er liksom, du har valget enten mellom å koke levende eller bli spist levende. Så jeg skal gjøre det vanskelig for det. Jeg skal ikke bli kokt før de spiser meg. Jeg skal være så seig som jeg kan bli. Det er akkurat så det går. Nå tar vi oss en fiskekveld i Pekkraft. Godt å være ute på det. Det er litt bris, og slipper unna insektene litt. Vi begynner å bli så vant med at vi begynner mer med bare drit i det. Helt stille. Det bare suser i sivet.
naboer. Haugen der borte, det er Finland. Så vi ligger helt i grenselandet. Det er derfor de kaller det for Grenseparvannet. Det skulle være hytta som var merket på kartet, men det var ikke her. Så må det være feilmerket på kartet som jeg har. Så her er leiren for i kveld. På øy. Vi kjenner at vi er veldig fornøyd med turen, men vi er rett og slett litt mettet på inntrykk nå. Det er mye av det samme her oppe i Pasvik. Det er utrolig flott natur, det er flott overalt. Men jeg kjenner etter en uke her oppe, så er jeg fornøyd. Jeg opplevde nasjonalparken på den fineste måten jeg kan gjøre. Det har vært kjempeflott vær. Vi har virkelig koset oss. Så vi trenger ikke å dra det noe lenger ut enn hva vi må. Så vi begge to er veldig fornøyd med denne uka vi har fått her. Så i morgen så setter vi snuten vår nordover og satser på å palle til bilen. Så skal vi ta en rolig kveld med firebox. Det blir ikke noe bål i kveld. Vi har hatt kjempebål i et par dager. Kjennes det greit ut, Kristian? Ja. Du er klar for å falle hjem, du også? Ja. Det er mye inntrykk å leve utover mørke vinterkvelder her. Men litt kjedelig fiske, synes jeg. Ja, det er litt stusslig med abbor og harr og gjedda, så det er ikke for oss. Vi må røye arret. Det er ufisk vi får her. Det er artig med gjedda eller to, men det... Ja. God morgen. Da er vi på dag 8. Og vi skal prøve å komme oss ned til bilen. Vi skal prøve i hvert fall. Jeg ser det er litt vind på vannet. De 2 første skal vel gå greit, men så spørs det veldig vann. Men vi har en liten plan der hvordan vi skal greie å lure oss inn mellom øyene der. Så bare en kjapp frokost nå, og så er det jo å begynne å pakke. Så da blir det jo veldig enkelt. Havregrøt og ferdig filterkaffe. Hva synes du om T-Zip-systemet? Det er jo kjekt. Så lenge man slipper å bære packraft når man har lange distanser, så er det jo kjempebra. Ja. Men ulempen er jo når du skal bære. Det er enten en tung helvetes packraft for å dra på oppslått, eller så er det jo å demontere, ta ut posene. Ja. Jeg må tenke litt hva man putter oppi. Ja, det er bare veldig lette ting oppi T-Zipen. Sånn at vi skal jo ha jo litt av bæring her borte. Så pose, telt, liggeunderlag? Nei, teltet har jeg tatt i sekken. Ja. Så nå har jeg bare sovepose, underlag, fiskestenger og hengekøyer oppi. Ja. Så det er... Ja. Hadde vi funnet på en annen type tur, så har jeg fått alt i sekken. Men nå er det litt mye luksus med. Ja. Og du hadde jo den ene posen, den var jo full av bare potetgull i stund. Ja, det er jo perfekt å putte inn i. 5 poser hadde du? Ja. 5 poser potetgull og 5 poser kaffe. Det er jo ingenting. Nei, men det tar masse plass. Ja. Det er jo ypperlig.
Klarer jeg bra lenge med 2 sånne fulle poser med potetgull. Nei, så ren padletur sånn som vi gjort her oppe i Pasvik. Perfekt. Ypperlig. Ja. Jeg har pumpa og lå litt tynt an der en stund. Jeg skjønte ikke systemet med å starte og stoppe på det her. Den er veldig følsom, den knappen. Den er ikke god, synes jeg. Det er nok at den ligger i fiskeveska eller i en sidelomme, så kan plutselig pumpa starte. Så ja. En fin størrelse, og den gjør jobben. Da er vi i gang. Skal vi padle fra grenseparann og helt ned til Sortbystkjønn. Det blir en lang dag på vannet, men greie forhold. Jævlig mye stein, der hekter jeg selvfølgelig meg fast. Det er litt greit å sikre året. Det går raskere å padle med året. Men i dag bruker jeg neoprenhansker, rett og slett, for det er så lang padling. For å spare kinnet. Ikke fordi at det er kaldt, det er det ikke. Det er bare deilig. Men nå blir det en lang økt med padling. Godt å være i gang. Godt fornøyd med turen. En uke, det kjenner jeg, det var helt greit. Jeg tenkte ikke noe mer her. Jeg har gjort det jeg skal. Om jeg har kurert bjørnefobien min? Nja. Jeg vet ikke om jeg kom til å få litt alene. Så kurert jeg ikke. Det har ikke blitt verre. Det har vært en veldig god opplevelse. Så det vil jeg ikke anbefale. Ta dere. Tur på vannet her oppe. Det er det Pasvik. Prøv ikke å skrape opp båten. Mer ikke å gjøre det. I Ellensund. Vi ser at det er nesten vindstille oppe her. Så jeg foreslår vi tar raskest vei. Rett på Ellenholmen og rett ned til Ellenkoia. Ja, det er sånn cirka midt ute på denne veien. Ellenholmen bak. Jeg har lagt kurs mot Ellenkoia. Fikk jo drømmeforhold for kjempekrysten. Vi tok korteste vei. Ja, det her skal være en av de flotteste turene. Om så ikke den flotteste turen jeg noensinne har hatt. Ja, det var helt flott. Dere gjerne bare skrive noen kommentarer. Hva dere synes om det her. Det er greit at jeg sitter og prater til dere i packraften av padlet, eller det blir for mye, eller. Gjerne trykk på like-knappen, gjerne abonner, trykk på bjella, så får du varsling når jeg legger ut noe nytt. Da var vi kommet til Ellenkoia. Det ser ikke ut som det er folk her, så kan vi sikkert ta en kikk inn i. Leirplass. Flott gammel hytta der.
Det er ikke veldig populært for familier å være her på tur. Kikk inn i det. Hallo. Her var det ingen. Kunne du overnatte her? Ja. Enkelte folk, kunstnerisk. De så samler alle elstninger samler i egne bøker. Det var veldig artig. Nei, jeg blir ikke sett og lete etter Lars Bonsen i sin signatur. Det er alt for mye lesing. Veldig mye folk som har vært her. Skal komme oss av gårde. Liten kjapp påfyll av kjeks, så er det av gårde. Og tørrfurukjern gjort. Ja, siste bæring. Ja, neste gang vi bærer, så løfter vi i bilen. Da blir det opp i bilen, faktisk. Det gikk så fantastisk radio det her. Nå kan du også bære når du bruker T-zip. Det var faktisk helt greit. Da må man hvile på skulderen. Det var ikke dumt i det hele tatt. Det er bare fin balansen. Så det bare... Ja. Kjempegøy. Jeg har ikke tatt en til pause. Nei. Da var vi ferdig med siste bæring. Da har vi kommet til Sortbrysttjern. Det er det bare noen få kilometer med padling. Så det her er eventyret over. Det har det virkelig vært. Det har vært et eventyr. Jeg har en vanvittig god innvendig følelse. Det kribler ennå i kroppen av padler. Nå er vi faktisk her hvor det er med folk. Men likevel. Helt fantastisk. Og for de som lurer på det med spruttrekk på packraftene, må jeg ha spruttrekk? Ja, det må du. Det har ikke regnet. Dette er kun ifra når man padler. I tillegg så leker det inn her i saumen. Så jeg anbefaler en god Gore-Tex-bukse under. Så har du ikke spruttrekk, så får du alt det her i båten. Og på deg selv. Så jeg anbefaler spruttrekk. Da var vi tilbake der vi startet. Jeg må si det har vært en fantastisk bra uke. Ja, det var alt forventet. Nei, men hvis du ikke ennå har abonnert på kanalen, så kan du bare la være. Da er ikke det her noe for deg. Så det er bare å se på gjensyn. Snakkes. Yes.